Bar card. Yes, hallo folkens, mitt navn er Barfar, og velkommen tilbake til min kanal, og nå fulgte jeg også absolutt ikke med. Jeg spiller på SG8, og jeg spiller alene i dag, men jeg må håpe på en bedre runde enn det jeg hadde i går. Og den runden i går var jo helt forferdelig, så... Jeg gjorde det ikke veldig bra i går. Det ble liksom behind the scenes opplegg, ting tang. I dag er jeg alene, og vi får se hvordan det går. Som sagt, spiller vi på SG8. Det er en av de mappene jeg liker best for tida. Rett og slett fordi jeg vet om mye bra chest. Og jeg gjør det ganske bra. Og jeg håper kvaliteten er så mye bedre enn videoen her enn det den har vært hjemme forrige. Jeg beklager så hardt for at det har vært så dårlig kvalitet. Jeg har sett det nå etter å ha lastet av videoene. At det har vært så dræva kvalitet. Og det beklager jeg så fryktelig. Det er liker jeg ikke, rett og slett. Trenger jeg buksen her. Den kan vi ta herifra. Og jeg spiller på 1.8 nå, så det er liksom litt uvant. Hvis du ser i tabben min, så er den liksom helt annerledes. Den trenger vi. Nå har vi i hvert fall full armor, og det er en superbra ting. Da, det er noe norsk her, så. Ok, der kommer jeg ikke inn. Don't know. Der er en chest. Gullsko hadde jo. Her kom jeg ikke ut. Nå er jeg faktisk ned trappa igjen. Kommer til midten snart. Ja, men så svært over utgang til det der. Det er den veien vi skal, eller? Ja, den skal jeg rundt. Nå går vi rundt her, ut her. Så der er en chest. Bedre chestplate. Det er faktisk full, snart full swag. Åh, yes, den er det. Nå er vi full. Åh, nice. Og der får vi ikke full. Vel, vi er jo ganske svege igjen da. Jeg må si det. Satan. Daven. Det var ganske bra chest egentlig. Fann så mye steinsvei jeg skal få. Jeg skal ha mat ned i inventoryet mitt. Går ned her. Forresten, den chesten jeg nettopp tok, det var en tier 2, den jeg tenkte på. Tinius, lever Tinius. Nei, Tinius er død. Ok. Den tar vi også, ingen andre får den. Der er en chest, der er en chest. Skoa, da gjør det. Satan, vi har bra armor nå. Den tar vi. Den runden her tror jeg faktisk skal bli bra. Den runden her. Tenk om jeg faktisk vinner en game, folkens. Jeg tror aldri om den game vi har recordet. Det er ikke mer på vanlig. Åh, fight tribute to remain in. Thank you. Takk med meg. Vi gjør faktisk opp taco. Parkour. Ja, jeg har kommet ikke noe lenger enn det her, da. Haha. Cheating. Ja, jeg gir ikke til å spørre en pil til på å komme opp på det taket der. Det er et triks, folkens, hvis du skal komme folk, bare skyt. Bare bruk enten en pil og bue, eller... Eller bruk... Hva heter det?
en fiskesang, så kan man faktisk komme inn og gjøre sånn der, bare å skyte opp eller slå opp med fiskesang eller noe annet, så tror jeg det er selv. Great tips with Barfar. Hi, og forresten folkens, i går kveld, i dag, jeg husker jo, ja det blir i går, denne videoen her ble lagt ut mer på dagen. Hvis dere lurer folkens, så har jeg begynt å filme dagen før, for da sitter jeg og redigerer sånn, så bare tar jeg en schedule, og så kommer det automatisk klokka 2 hver dag. Husker jeg folkens, jeg skal legge ut videoen hver dag fremover. Nå skal jeg satte skikkelig på YouTube og prøve å bli en god YouTuber, og en folk liker å se på, en synes er morsom. Jeg vet ikke hva folk synes om meg. Who cares? I have fun with YouTube, you know. I'm not wishing you know why I'm talking to you. Nearly. My best, nearly. Okay. I think I'm telling you to calm down. Sånn. Da har vi tømt inn med dårlig min. Da har jeg en maten til deg. Sånn. Ok. La oss vinne en defamation her nå, folkens. Ja, nå går det ikke noe som jeg fikk av premien der lenger. Hva tenkte jeg? Så skal jeg spille med en på klokken, så jeg. Åh, så klos. Åh, shit, det var lag. Nei! Nei! Ah! Oi, er det huer der, altså? Ok, skal vi se. Jeg må bare se den gamen her, jeg må se hvor mye liv han der hadde igjen. Han hadde ikke mye liv igjen, altså. Han tok jeg mange hits på Blockbite. Slash lists. Ja, det er bare jeg som spekker. Ok, så det var Diamond og gold, og han jeg døde av var eneste som ikke var premium. Arp, burp. Han der. GG. Åh, et hit. Han har enchanta steinsveid. Han prøver å holde på å få heal han, men nå får han bare samle piler da. Hvis han bare treffer en eller annen innmellom, så jævlig. Faen, hvor mye piler har du da? Scheisse. Ok, der kommer de mot hverandre. Nå går det mye fight, nå går det mye fight. Ok, men det er ikke så viktig å se på fighten. Jeg skal gå under her, se. Det der er noe fancy, se. Visste dere om det her, eller folkens? Visste dere om den lille mansion her? Jeg tror vi dør inn. From side. Er det fight for døden oppå der? Bom, bom, borum, borum. Ser dere jeg legger tilbake, eller? Hva skjer, da? Og den videoen her. Nå har jeg også endret mye på innstillingene på OBS. Nå er det også 60 FPS i videoene mine. Kom igjen nå, Blockbite. I'm counting on you. Ah, just a minute. Oh, oh, oh! They're going in. Oh!
Ok, sorry jeg avbryter den folkens, det var bare Stefan min som kom inn. Men eneste jeg skal si er takk for at du så på videoen. Le, like, kommenter og abonner om du ikke har hørt det ennå. Og så får vi snart ses en ny video. Ha det bra!